sannhet verdig og rett det, at vi alltid og alle steder takker deg, allmektige Gud, evige Far, ved Jesus Kristus vår Herre. Han som for vår skyld ble menneske, for at vi skulle bli dine barn, frelst ut av mørket og inn i ditt underfulle lys. Ved ham lovsynger englene din herlighet, og din menighet i himmelen og på jorden priser ditt navn med samstemmig jubel. Med dem vil også vi forene våre røster og tilbedende synge.